Velkommen til lanseringen av Inn i jobb, en felles innsats for å få flere inn i jobb. Og vi konsentrerer oss om kommunale jobber i denne omgangen. Innsatsen skjer i samarbeid med NAV og arbeidstagerorganisasjonene i kommunal sektor. Og dette er en pilot som i første omgang tilbys i regionene Agder, Innlandet og Nordland. Jeg heter Anette Hansen og skal ta oss gjennom landet som vi akkurat vært gjennom, fra nord til sør, og ikke minst høre med toppledelsen i NAV, Fagforbundet og KS om hva som er det viktigste bidraget for å lykkes med å få flere inn i jobb. Vi vil gjerne vite hvem du er, du som ser på. Forrige gang vi hadde en lansering hadde vi rekordhøye seertall. Og vi vil gjerne vite hvor i landet dere er fra. Dere kan gå inn på menti.com og registrere dere, eller deg, med koden du ser på skjermen nå. Det er 36 79 76 2. Vi skal gjenta den. 36 79 76 2. Og som sagt, Inn i jobb er en forsterket innsats fra blant annet KS for å få flere unge utenfor inn i kommunale jobber. Her er KS styreleder Bjørn Arild Gram. Noe av det viktigste vi kan gjøre for å skape et godt samfunn er å få alle med i arbeids- og samfunnslivet. Viktig for den enkelte, men har også stor betydning for behovet for kommunale tjenester. Vi har for mange som faller utenfor arbeids- og samfunnslivet allerede i ung alder. Det er kjempeviktig å få med folk sånn at man får noe meningsfylt å gjøre. Og det har også stor betydning for etterspørselen etter kommunale tjenester. Så vi trenger en forsterket satsing for å få med flere inn i arbeidslivet. Det gjøres jo mye bra arbeid i kommunesektoren rundt dette i dag også, men vi trenger å gjøre enda mer fordi at vi har ikke lykkes godt nok som samfunn når så mange blir stående utenfor. Så derfor er det jo min oppfordring til dem som nå får en mulighet til å bli med i nettverk rundt det her. Meld seg på, ta initiativ til lokal samhandling, sånn at vi kan jobbe godt i lag, partene i arbeidslivet, jobbe med NAV og komme lenger i det her arbeidet. Jeg har generelt veldig stor tro på partssamarbeidet, og det er ikke minst viktig i denne type arbeid, hvor vi skal bruke kommunen som virksomhet, som arbeidsgiver, til å trekke med enda flere. Og skal vi gjøre det på en skikkelig måte, så må partene være med. Jeg håper alle som er med her i dag får utbytte av samlinga, at vi får lansert Inn i jobb på en skikkelig måte, og at vi får et godt grunnlag for å ta det her videre for de ungdommene det her er snakk om. Vi lanserte rapporten Inn i jobb, eller Unge utenfor arbeidsmarkedet og mulighet for å komme inn i kommunal sektor, tidligere i år. Men Marie Elise Akselsen, du er avdelingsdirektør for kvalitetsutvikling i KS. Nå er vi i gang. Nå er vi i gang, og hjertelig velkommen til alle dere som er med i dag. Mitt navn er da Marie Akselsen, og jeg er avdelingsdirektør i avdeling for kvalitetsutvikling i KS. Vår rolle i KS er å bidra til utvikling av kommunesektorens tjenester for fremtiden. Og vi er også kanskje mest kjent for alle de nettverkene vi jobber med innen flere av kommunesektorens tjenesteområder. Gjennom vårt samarbeid med kommunene i eksempelvis nettverk, så bidrar vi til å utvikle morgendagens praksis og til spredning av gode løsninger til hele kommunesektoren. Vi har gledet oss veldig til dagen i dag og til startskuddet for dette nettverksarbeidet i Inn i jobb. Når vi skal jobbe med utviklingsaktiviteter som nettverk, som i dette tilfellet, er det viktig med et solid kunnskapsgrunnlag. Og sammen med kommunens egne erfaringer bidrar dette til at utviklingsarbeidet får et godt fundament. Det er tidligere lansert en FoU som grunnlag for arbeidet i dette prosjektet, og den viser jo at kommunene allerede gjør en solid jobb når det gjelder inkludering i arbeidslivet, men vi vet at det er fortsatt et potensiale for å bidra til at de som ikke er kvalifisert og som står utenfor, kan få drahjelp til å komme inn i praksis og kanskje også bli kvalifisert. Arbeidet med økt inkludering og mindre utenforskap er viktig for enkeltmennesket og for samfunnet. Målet med Inn i jobb er at kommunene som arbeidsgivere gjennom sin rekruttering bidrar til mer inkludering og mindre utenforskap. Ambisjonen er at programmet skal gi drahjelp til egen forsterket innsats.
Gjennom en forsterket innsats vil kommunene samtidig få tilgang på tiltrengt arbeidskraft. Og vi vet at særlig innenfor helse- og omsorgssektoren vil trenge mange folk i fremtiden. Men det vil også være behov for arbeidskraft på andre områder. Vi vet at morgendagens oppgaver ikke nødvendigvis blir de samme, eller må løses på samme måte som i dag. Kompetanse og kvalifikasjoner er avgjørende for at kommunesektoren skal ivareta sine oppgaver, og det ligger lovpålagte kompetansekrav til grunn for en stor del av kommunesektorens virksomhet. Kvalifikasjonsprinsippet og prinsippet om offentlig utlysning av stillinger ligger også som en ramme og krav i ansettelsesprosesser. Dette er rammebetingelser som det skal tas hensyn til i gjennomføringen også av dette prosjektet. I tillegg anerkjennes de arbeidsgiverpolitiske dilemmaene knyttet til høyt sykefravær og deltid, og dette kan påvirke kommunesektorens muligheter til å ansette personer som har behov for tilrettelegging for en periode. Innenfor disse rammene ønsker dette utviklingsprogrammet å jakte på mulighetene og løsningene som bidrar til at unge kommer inn i jobb og ut av utenforskapet. I et arbeid som dette så krever det en tydelig struktur. Og det er etablert en prosjektstruktur, og som dere nå ser på bildet, så er det en struktur som involverer flere forvaltningsnivåer. Fordi når man jobber med et så stort tema som inkludering i arbeidslivet, så er vi helt avhengig av at flere forvaltningsnivåer er involvert, og at man sammen kan få til en felles forpliktelse for de målsettingene vi setter oss. Vi har en nasjonal forankring i NAV og hovedsammenslutningene for kommunal sektor. Vi har samarbeid med NAV regionalt, fylkeskommunen og hovedsammenslutningene. Og i nettverksarbeidet så stiller kommunene med en gjeng som jobber sammen om prosjektet. Det vil si hele organisasjonen involveres og arbeidet forankres lokalt. Gjennom deltakelse i læringsnettverk vil programmet invitere nøkkelpersoner i fylkeskommunene og kommunene, virksomhetsledere og tillitsvalgte. De skal tas med på å utvikle handlingsrommet og ta det i bruk innenfor dagens lov og avtaleverk. Inn i jobb er et nettverksarbeid som kommunene kan melde seg på nå. Vi starter opp etter sommerferien, og målet med satsningen er at kommunene setter i gang sitt prosjekt for å få ungdommer inn i kommunale jobber. Veien dit kan være lang, og som tidligere nevnt er kvalifisering en nøkkel på veien. Ungdommene har bruk for en jobb å gå til. De trenger mening i tilværelsen og en lønn å leve av. I kommunen så er vi har et lokalsamfunn der alle skal gis muligheter til å bidra med det de kan. De skal få muligheten til å jobbe, betale skatt, og vi har bruk for hender i arbeid i dag og i tiden som kommer. Og vi har ikke råd til at noen står utenfor. Senere i dag vil vi få se en video med Tolga kommune, der kommunedirektør Siv Studal Sjøvald forteller om det de har gjort i Tolga kommune. Der bor det 1575 personer, og de har blant annet økt antall lærlinger til over det som er såkalt vanlig nivå, og de har satt i gang en rekke tiltak, blant annet rundt inkludering av flyktninger. I tillegg så har de tilbudt sommerjobber og aktiviteter som har bidratt til å knytte også befolkningen sammen. Og i den FoU-rapporten som KS lanserte i april, så var Tolga et av de casene som vi satte søkelyset på. Tolga beskriver også at nå ønsker kommunen å se videre på hva de kan gjøre enda mer av, blant annet med å få de som står utenfor arbeid inn i jobb, og bruke de erfaringene de allerede har gjort seg til å fortsatt jobbe med økt arbeidsinkludering. Og vi ønsker jo selvfølgelig at mange kommuner skal utvikle dette handlingsrommet slik Tolga har gjort. Og med inn i jobbprosjektet så ønsker vi derfor å invitere kommuner
som Tolga til å jobbe aktivt for å rekruttere ungdommer som har behov for litt ekstra hjelp og støtte inn i kommunale jobber. Avslutningsvis så vil jeg løfte fram betydningen av å jobbe sammen for å utvikle lokale løsninger. Vi har en omfattende prosjektstruktur. Det krever samhandling lokalt for å få til realisering av de målene og måloppnåelse. Men det vil komme både samfunnet og enkeltindividet til gode, og det er jeg helt sikker på vi lykkes med. Etter hvert så skal vi høre mer om hvordan selve nettverksarbeidet skal skje rent praktisk. Og min oppfordring er bare ta del i dette prosjektet og lykke til videre med de innleggene som kommer utover denne stunden. Så, takk for meg. Takk skal du ha, Marie. Du nevnte Rune Busch og Proba. Nå skal vi ta et lite bytte her, om du tar med deg pekeren din i smittevernshensynene og overlater plassen til Proba her. Fordi det er ikke bare et nettverk vi kjenner til statistikken, men vi går jo kunnskapsbasert til verk. Du, velkommen tilbake, får jeg si, etter at du var her forrige gang og presenterte FoU-rapporten som dere har gjort på oppdrag fra KS. Og nå ser vi frem til en liten recap da. Hva er kritiske suksessfaktorer for å lykkes? Ja, takk skal du ha. Jeg heter jo da Rune Busch og jobber i Proba, som har vært ansvarlig for dette prosjektet. Da trenger jeg presentasjonen opp på skjermen. Vi ble altså invitert av KS til å gjennomføre en oppstartsanalyse av prosjektet. Og nå, det foreligger en lang rapport om det, og nå skal jeg fortelle litt om hva som skal til for å lykkes med det. Men først litt om Proba. Det er ikke sikkert alle kjenner til Proba veldig godt. Vi er altså et selskap som leverer samfunnsvitenskapelig forskning for offentlig sektor innen en rekke temaer, deriblant inkludering og arbeidsliv. Som jeg var inne på, så fikk vi da dette prosjektet som skulle levere en oppstartsanalyse til inn i jobbprogrammet. Det er et samarbeidsprosjekt mellom Proba og Arbeidsforskningsinstituttet ved OsloMet. For å dra dere gjennom hva som skal til for å lykkes, så vil jeg gjerne si litt om bakgrunnen og problemstillingen for prosjektet. Premisset, som dere kanskje har skjønt, er at mange unge står utenfor arbeid og utdanning i dag. Det vi da har sett på er jo hvem er de og hva har de behov for? Hvilken rolle har kommunesektoren i arbeidsinkludering av unge i dag? Hvilke barrierer og muligheter finnes for inkludering i kommunale jobber? Og hvordan kan kommunene ta et større ansvar for arbeidsinkludering av unge i utenforskap? For å gjennomføre dette, så har vi altså disse tre regionene, Agder, Innlandet og Nordland, som vi fokuserer da på. Vi har valgt et type case-studie, så vi zoomer inn på de ulike regionene og belyser situasjon og status i regionene gjennom ulike datakilder. Vi fikk ganske raskt en oversikt eller en forståelse av hvem som er de viktigste aktørene. Det er fylkeskommunen, NAV og kommunene som står rundt den unge kandidaten, og det er de aktørene som vi da har gjennomført intervju med. Vi har også innhentet statistikk over målgruppa, og det er typisk da arbeidsmarkedsstatistikk og utdanning. Som var inne på, så har vi gjennomført intervjuer da med disse aktørene som står rundt den unge kandidaten, og vi har også intervjuet unge brukere registrert i NAV. Dessuten så til slutt i rapporten så oppsummerer vi forskning som er gjennomført hos AFI, som er en veldig sånn praktisk tilnærming til arbeidsinkludering da, og hvilke resultater som man ser fra det. For å forstå hvordan man skal lykkes, så er man nødt til å også skjønne hvorfor
man skal jobbe med arbeidsinkludering. Og det som helt tydelig kommer frem i vårt arbeid, det at det store individuelle og samfunnsmessige kostnader. Jeg vil trekke frem to sitater her, og her er det en arbeidssøker da, som forteller at veien til kriminalitet og dop er at man ikke har noe å gjøre. Og litt mer generelt så er det en annen som formulerer slik: sosial ulikhet er både et rettferdighetsproblem, et levekårsproblem, et folkehelseproblem og et samfunnsøkonomisk problem. Så totalt sett så er det ganske åpenbart hvorfor man bør jobbe mer med dette her og ta tak i det i kommunene. Så hva skal til for å lykkes? Det vi finner, det er at unge i utenforskap har svært forskjellige behov, sånn at hvis man skal ta et skritt videre i arbeidet, så må tiltak utformes fleksibelt og være individuelt tilpasset, gjerne i et langsiktig perspektiv for den enkelte. Vi må satse, eller det vi ser er at den satsingen på læringsplasser fungerer ganske godt. Kommunene tar et større ansvar i dag. Og det vi ser er at en bred forankring og klare mål i den enkelte kommune gir resultater. Vi finner derimot ikke at kommunene for øvrig har veldig klare mål og planer for arbeidsinkludering av unge. Så det vi trenger da for å lykkes er jo da tydeligere mål og planer for inkludering av unge. Vi trenger også en mer individuelt tilpasset arbeidspraksis i samarbeidet mellom NAV og kommunene. Vi finner at denne arbeidspraksisen i stor grad er lite forankret systematisk i kommunene. Det er gjerne knyttet opp til NAV-lederes kontakt med en enkelt leder i kommunen, som setter barrierer for en mer omfattende og ikke minst en god tilpasset praksis, gjerne med støtte. Vi finner også at satsing på inkluderingen i ordinært arbeid i kommunen i liten grad skjer systematisk. Kommunene jobber i dag stort sett indirekte med arbeidsinkludering gjennom lærlingeplasser og gjennom arbeidspraksis, men gjennom ordinært arbeid det finner vi lite av. Det vi da anbefaler er at man i større grad skal kombinere inkludering via ordinært arbeid, gjerne i kombinasjon med formell utdanning. Formelle kvalifikasjoner er svært viktig for og legge forutsetningen til rette for en langsiktig og lang tilknytning til arbeidsmarkedet. Det var litt mer de overordnede tingene for å lykkes. Så hvilke muligheter har man? Det finnes en rekke begrensninger i dag, men det vi ser er at mulighetene i stor grad ligger i politisk vilje og prioritering. Man må sette mål og legge planer for dette. Og når det gjelder administrativt, så finnes det muligheter for å jobbe mer målrettet med kvalifikasjonskrav og utlysningstekster, individuelle løp og positiv særbehandling. Det finnes også store muligheter for å inngå forpliktende samarbeid på en bedre måte med NAV og fylkeskommunen, som sikrer disse individuelle løpene med god støtte fra flere. Vi snakker en del i rapporten om dette med samskaping, hvor de ulike aktørene sammen står rundt den unge kandidaten. Og sånn som vi forstår det, så vil det gi et mye mer fleksibelt støttetilbud. Vi trekker også frem at satsingen på aktivitetshus og jobbhus er en god arena for tettere kontakt med de unge. Det gir bedre veiledning potensielt, og dermed også muligheten til å gi mer individuelle aktiviteter og praksis. Det finnes også muligheter for i større grad å utprøve kombinerte løp
med praksis og formell utdanning. Og her har vi eksempler i dag som man kan dra erfaringer på. Det Menn i helse, prosjektet, fagbrev på jobb, praksiskandidatordninger, andre ordninger som klarer å kombinere arbeidspraksis, arbeidserfaring med formell utdanning og kvalifikasjoner. Så finnes det også helt klart muligheter for tettere samarbeid med NAV. Det finnes en rekke ordninger i dag som bør brukes i større grad. Sånn som vi oppfatter det, og vi ser når vi er ute i kommunene, er at de i liten grad har en god oversikt over hvilke ordninger og muligheter som finnes. Vi trekker særlig fra mentorordningen som en potensielt god mulighet for å gi støtte til kommunene når man prøver ut eller og jobber med arbeidsinkludering om den enkelte kandidaten. Men det finnes andre ordninger også, jobbspesialister og lønnstilskudd, som bør brukes, og man bør bygge opp mer kompetanse om hvordan dette brukes og kan brukes. Så en oppfordring og oppsummering til slutt. Vi foreslår at kommunene utarbeider noen klare mål som forankres i organisasjonene, inngår forpliktende samarbeid med NAV om kandidatene, gjerne i samarbeid med fagopplæringen som legger grunnlag for individuelle løp, særlig i ordinære jobber. Så til slutt så anbefaler vi at kommunene begynner å eksperimentere med dette og bygge inkluderingskompetanse internt i organisasjonen. Dette er ikke en quick fix og enkle tiltak som vil sikre en god arbeidsinkludering. Og man er nødt til å bygge kompetanse internt i kommunene for å legge forholdene til rette for det vi kaller naturlig bistand. Det er at organisasjonen etter hvert, når ulike ordninger, man ønsker å avslutte de ulike ordningene, har en bistand tilgjengelig internt og en kompetanse internt som kan støtte kandidaten for å sikre god tilknytning og langvarig tilknytning til arbeidslivet. Så det var det jeg skulle si. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Det var som alltid interessant å høre, og jeg legger jo merke til eksperimentering og at det ikke er en quick fix. Nå har vi hørt litt om teorien, og så skal vi en runde rundt i landet. Fordi som sagt så er det jo, dette er en pilot som starter opp i tre regioner. Og vi skal aller først til Tolga og høre kommunedirektøren i Tolga, Siv Stuedal Sjøvold, fortelle hva de har gjort. Hei, jeg heter Siv Sjøvold og er kommunedirektør i Tolga kommune. Og Tolga er en kommune i Nord-Østerdalen, og vi har 1575 innbyggere nå. I Tolga er det en høy andel innvandrere. I mange år så har kommunen tatt imot flyktninger. Og vi har lyktes veldig bra med integrering, og det har gitt gode resultat å jobbe godt og konstruktivt over mange år. Det er gode skoler i kommunen, og vi har også gått et veldig godt samarbeid med voksenopplæringen som er sentralisert i, eller lagt til nabokommunen Tynset. For Tolga så er det viktig at kommunen er en arena der man kan få prøve seg på ulike områder, både i språktrening, men også etter hvert at vi kan tilby lærlingeløp for unge voksne. Det er også slik at mange andre som ikke har en innvandrerbakgrunn, men som av ulike andre årsaker har ikke greid å fullføre en utdanning, senere i livet vil få en mulighet til det. Jeg tror at noe av grunnen til at vi har lyktes så bra med det her i Tolga, det er at vi har greid å skape en sammenheng mellom lokal verdiskapning og
kultur, slik at man lykkes bedre med integrering, med å få en fot innenfor i mange ulike sammenhenger. Og vi har nå et veldig spennende prosjekt som det er mye til her sammenfell. Dette Hagen i gata, og det er et veldig spennende prosjekt med dyrking av grønnsaker i et område, litt sånn spesielt område i verdensarvområdet i Tolga, ned mot elva. Det er de gamle hagene som vi restaurerer, og her kommer både den lokale kunnskapen til, kan du si, gjennom mange års generasjoner av tolginger til nytte, men også den kunnskapen som mange av våre nye landsmenn har med seg fra sin kultur og sitt hjemland. Og så dyrker vi grønnsaker i Tolga, og her forenes de her ulike kulturene og den her kunnskapen. Og det er et av de prosjektene som jeg tenker er veldig artig å vise fram i Tolga. Og nå står sommeren for døra i Tolga kommune, og da pleier vi å bruke en del ressurser på å holde Dølmotunet i kommunen åpent. Dette er også en arena der mange unger i Tolga har sin første sommerjobb, sin første betalte sommerjobb. Og helt ned i 13-årsalderen så kan du få muligheten til å være med og jobbe på Dølmotunet og tjene dine egne penger. Og det å få muligheten til en sånn introduksjon til arbeidslivet, det å også bli introdusert til kultur og andre verdier, knyttet til mat, kultur, dyr og så videre, det er veldig viktig. Og jeg tror at det også er med slik at de her ungene kjenner på at de har en forankring, og at de er viktige i arbeidslivet, også fra de er ganske små. Kristiansand har mange unge i utenforskap. Hvilke tanker har dere om hva kommunen som arbeidsgiver kan gjøre? Ja, vi må våge å utfordre det mulige rommet. Kommunen som arbeidsgiver kan løse dette ved å rekruttere, ansette unge mennesker, sørge for opplæring og arbeidstrening, og ikke minst tilstrekkelig antall og riktige lærlingeplasser. Hvor høyt på dagsorden står dette hos dere? Ja, i Kristiansand kommune vedtok vi nylig en ny arbeidsgiverstrategi. Et av målene i den strategien er at kommunen skal være front når det gjelder arbeidstrening, opplæring og rekruttering av personer som er utenfor arbeidslivet. Vi skal samarbeide om å finne arbeidsoppgaver som disse kan bidra til å løse. Her må vi være kreative og fleksible for å sikre inkludering og mangfold. Og akkurat nå så er vi startgruppa på et femårig program som kalles Flere i arbeid. Målsetningen er å bidra til å øke antall personer som kan inngå i arbeidsstyrken, og da særlig unge under 30 år. Programmet skal blant annet se på hva som kan få flere ungdommer til å velge utdanning som gir dem jobb, og få dem til å fullføre utdanninger. Vi har hørt at kommunen gjør svært mye riktig for å motvirke utenforskap. Kan dere kort gi noen eksempler? Ja, i Kristiansand har vi en rekke konkrete tiltak som allerede pågår for å motvirke utenforskap. Eksempler på dette er jobbskole, et samarbeid mellom fylkeskommune, NAV og Kristiansand kommune, menn i helse, lærlingekontoret og arbeidstrening. Ja, jeg må jo bare nøyte å nevne et konkret eksempel fra Parkvesen her i Kristiansand. Der har vi et arbeidstreningsopplegg for folk som har gitt seg selv opp. Og vi har flere eksempler av de som får ny giv og ny selvtillit etter å få deltatt i arbeidstreningsprogrammet. Sågar så har noen tatt fagbrev. Det er rett og slett rørende å se på. Kan dere avslutningsvis si noe om samarbeidet på tvers med ulike aktører i arbeid med å få unge i jobb? Hva er erfaringene, og hva skal til for å lykkes godt i dette samarbeidet? Ja, det gjøres jo allerede mye bra i Kristiansand for å få unge inn i jobb. Vi har arbeidsgivere og bedrifter som er villige til å gi folk en sjanse. Det unike med programmet Flere i arbeid er samarbeidet med næringsliv, fylkeskommune, NAV og universitet. Og hvis jeg skal ta frem en utfordring, så er det nok noe mangel på samarbeid mellom systemene i dag. Det må vi gjøre noe med, og vi prøver ut nye løsninger også som vi kan dele med resten av landet. For å lykkes med en så stor endringsprosess, så kreves det mot til å omprioritere, og vi trenger et bedre system som hjelper de som står utenfor til å orientere seg i junglen av systemet. Dette skal vi se nærmere på de neste fem årene.
Det var fra Kristiansand, og Kristiansand har allerede sagt at de vil være med. Det er bra. Nå skal vi til Nordland og Bodø, og til deg, Petter Bugge Rikardsen, du er nestleder i NAV Nordland. Og hvordan ser du på denne satsingen og samarbeidet mellom NAV og fylkeskommunen? Takk. Det var veldig hyggelig å bli invitert her med først å si. Og det var det vi tenkte at jeg skal si om dette samarbeidet, så på vegne av NAV Nordland og våre fylkeskommuner. Først tenkte jeg skal ta og dvele litt ved det som jeg sagt tidligere, det med viktigheten, det med inkludert de som står ut fra arbeidslivet. Det blir nevnt både det her viktigheten samfunnsøkonomisk. Vi må ha så mange som mulig i arbeid for å finansiere velferdsstaten vår. Og så er det sånn at vi har et arbeidskraftsbehov som er stadig økende, og vi har en mangel på arbeidskraft i flere sektorer. Også for de kommunale, merker vi særlig. Og dette er vel vedvar. Og det å nyttiggjøre seg av den arbeidskraftreserven som er utenfor arbeidsmarkedet, blir da særlig viktig fremover. Og så ikke minst er det viktig for enkeltpersonen, individet. Fungering i hverdagen, økonomi, helse, stolthet, folkehelse er kjempeviktig. Og så tenker jeg skal bare si det at den rapporten som du har lagt fram i forhold til det inn i jobb, så må jeg bare legge at det er veldig mye der som er gjenkjennbart. Både med det som representeres kan fremme inkludering, men også det som kan hemme inkludering, tenker jeg er viktig å forklare. Men det er mye der som kan tas med i praksis. Og så er det sånn at den bruken av ordinært arbeidsliv i inkludering er jo for NAV i mange tilfeller en selvfølgelighet etter hvert. Vi har nå flere og flere jobbspesialister som jobber etter SN-metodikk, hvor ordinær jobb er både et mål og et middel for å inkludere flere i arbeid. Og så prioriterer vi å bruke tiltak, altså virkemidler som reduserer arbeidsgivers risiko for å ansette personer. Og det blir nevnt i stedet lønnstilskudd, mentor, og det er også området vi prioriterer høyt. Så ser vi nå også det at i tillegg til å dreie at inkluderingsarbeidet bruker mer ordinært arbeid, så ser vi nå at kompetanse blir viktigere og viktigere for å fastholde denne arbeidstilknytningen. Og det er der det samarbeidet med fylkeskommunen og NAV kommer blir viktigere fremover. De fleste jobber nå, de krever at en eller annen form for formell kompetanse, og denne utviklingen, det ser vi, den regner vi med å fortsette fremover og øke. Og det å få tilgang til kompetansehevende tiltak, det krever seg en kjempegod samhandling mellom NAV og fylkeskommune. Og det er en klar forventning da, at NAV og fylkeskommune skal samarbeide bedre og tettere fremover, med tanke på å få flere gjennom videre opplæring og inneha en formell kompetanse som arbeidsgiver, i dette tilfellet kommuner, kan nyttiggjøre seg av. NAV og fylkeskommunen, vi må ha kunnskap om hverandre, hverandres tiltak, for å få til de gode individuelle løsningene. Fylkeskommunen har flere muligheter for å fullføre og få formell kompetanse, fullføre faglig. Og NAV må ha kunnskap til dette, og sammen med fylkeskommunen finne de individuelle løsningene som er best for de enkelte arbeidstakere. Og klarer vi å få med arbeidsgiver, i dette tilfellet kommuner, med dette arbeidet, sånn som vi for eksempel gjør gjennom Menn i helse samarbeidet der, så tror vi at veien til jobb blir enklere. Til slutt så vil jeg si at, som jeg nevnte tidligere, så er vi veldig glad for at denne rapporten peker på noen forhold som har muligheter for inkludering i kommuner. Og vi ser det som, og det at man skal se på hvordan det kan ha en positiv særbehandling av denne gruppa, tenker jeg på at det er stor hjelp. Men så er det sånn at det er helt avgjørende nesten at kommuner, ledelse i kommunen, ønsker dette og er tydelig på dette og uttrykker tydelig i sine organisasjoner. Og på den måten kan vi i lag få en best løsning for disse som står ut i arbeidslivet. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha.
Nå har vi vært en runde rundt i landet, og nå skal vi egentlig få demonstrert trepartssamarbeidet i praksis. Dette er jo en sammenslutning som, dette er en felles innsats som inkluderer et samarbeid blant flere parter, og jeg vil aller først ønske velkommen til deg som ikke er i studio, Mette Nord. Du er leder i Fellesforbundet. Velkommen til oss. Fagforbundet. Og så velkommen til Hans Christian Holte, du er NAV-direktør. Og til Tor Arne Gangstø, du er områdedirektør i KS. Vi har en avtale vi skal signere. Nå vet ikke jeg om vi klarer å fokusere på dere to som står her med hvert deres avtaledokument foran dere. Mette Nord, du skal få tilsendt avtalen siden for signering, det samme med de andre partene. Og vi er veldig fornøyd med at dette er en intensjonsavtale vi kan signere. Så vær så god. Men da kan jeg jo på en måte bare ta imot den utfordringen, for det er klart at dette er jo et veldig godt eksempel på et trepartssamarbeid som har vært med på å sikre velferden i Norge, der myndighetene gjennom NAV og Hans Christian her og Mette som representerer LO kommune og som de andre tre hovedsammenslutningene skal slutte seg til, og jeg som representant fra en av landets største arbeidsgiverorganisasjoner. Så det er jo egentlig et veldig, det er jo litt symboltungt at vi får anledning til å signere en sånn avtale, Hans Christian. Så da gjør vi det. Jeg har kommet her forkjøpet. Jeg har allerede en signatur her, så da er det vel sånn at vi bytter det. På godt gammeldagsvis. Og mens dere signerer, så kan jeg spørre deg, Mette Nord. Vi vil ha flere unge fra utenforskap inn i kommunale jobber. Hva tenker du om hvordan vi skal lykkes med det? For det første så er det utrolig viktig, fordi det er kanskje den viktigste humankapitalen, det å sikre at folk faktisk er med i jobb. Og det er, kommunene har jo på en måte en helt stor verktøykasse å bruke nettopp for å kunne få unge som står utenfor arbeidslivet inn i jobb gjennom å tilrettelegge for nettopp de ordinære jobbene, at det ikke nødvendigvis blir en tiltaksplass, men at man sikrer at man har både god kompetanse i de forskjellige arbeidsplassene og tilrettelegge for at folk som mangler praksis, kanskje har kunnskapshull og har av andre årsaker ikke følger de ordinære løpene, men at de opplever å mestre, at de blir inkludert og at de kan bidra. Det tror jeg er den viktigste kapitalen vi kan få, fordi skjebnen for den enkelte blir alvorlig, og det har vi også fått bekreftet med tall som blir lagt fram, hvilke kostnader det er at ikke folk kommer inn i jobb. Så her tenker jeg, og kommunene er jo i en situasjon hvor man altså har ansvaret uansett, og da er det viktig at man bruker virkemidlene for å nettopp få unge inn i jobb, for det er for mange som er på utsida. Hans Christian Holte, du organiserer jo et enormt system og sitter på en enorm pengebinge. Men hva er den viktigste innsatsfaktoren for å få unge utenfor inn i jobb? Så jeg tror det som skjer her nå er utrolig viktig. Altså et godt samarbeid mellom kommunene og KS, de ulike arbeidstakerorganisasjonene som Mette representerer her, og NAV, for å virkelig jobbe godt med å redusere utenforskapet. Og vi har allerede fått høre tydelige eksempler på altså hva det betyr. Det betyr mye for den enkelte unge, og jeg er veldig fornøyd med dette prosjektet som går så tydelig inn for å jobbe med de unge og hvordan øke inkluderingen av de unge. Og kommunen representerer en stor arbeidsplass. Vi representerer en organisasjon som har mange virkemidler, som har et godt samarbeid med KS og kommunen i utgangspunktet. Og det er utrolig godt også å ha med seg de ulike organisasjonene for arbeidstakerne. Så jeg tenker for ungdommen, for det lokale samfunnet også, så er dette en viktig avtale som jeg er veldig fornøyd med at vi får undertegnet. Vi hørte Petter Bugge her også snakke om menn i helse som et godt eksempel på altså noe som vi ser har god effekt. Så jeg forventer meg mye av dette.
Tor-Arne Gangsø, du representerer jo kommunal sektor, og den er fragmentert, eller den er i hvert fall mangslungen. Hva er det viktigste bidraget en kommune kan gjøre for å få flere unge inn i jobb? Før jeg svarer på det, så har jeg bare lyst til å si at det som er fint her, det er jo at dette er en satsning som alle hovedsammenslutningene står bak. Mette er med her som representant for den største LO-kommune, men det er viktig for meg å understreke at denne avtalen skal signeres av Unio-kommune, av IS-kommune og også akademikerne. Så dette er et prosjekt som vi står sammen om, og som er et godt eksempel på at vi skal forsøke å ivareta den bredden som kommunal sektor representerer. Og så har jeg lyst til å si at dette handler jo om å ha fokus på mulighetene. Det er nok av begrensninger i kommunal sektor, og de har vi peket på, og vi har gjort et betydelig og grundig arbeid med å utrede alle begrensningene, og det er lett, som jeg sa, å ha fokus på begrensninger, men vi må utfordre oss selv og se på mulighetene. Og derfor så er det hyggelig at vi har kommet så langt nå, etter et prosjekt som på mange måter har hatt litt trang fødsel, det må jeg få lov å si, nettopp fordi at vi har hatt så mange begrensninger i lov- og avtaleverk. Men nå har vi valgt å sette fokus på mulighetene, og vi må utfordre oss som arbeidsgivere for å se hvordan kan vi klare dette vanskelige oppdraget, nemlig å gi alle ungdommer en mulighet i større grad enn det vi har klart frem til nå. For vi er jo enige alle sammen om at det er veldig uheldig for den enkelte ungdom å ikke oppleve at noen har bruk for den. Og det er også veldig uheldig for velferdssamfunnet vårt hvis ikke vi klarer å ta i bruk alle de ressurser som dette samfunnet består av. Mette Nord, dette handler jo om mennesker, som vi hørte, ikke minst fra forskeren fra Proba her, at risikoen hvis du ikke følges opp er stor for å falle utenfor. Og hvilke utfordringer stiller dette til tillitsmannsapparatet i kommunene? Jeg vil også her heller prøve å snu det til å se på muligheter, for jeg tror at hvis vi får fram den merverdien det er for også vanlige ansatte å være med på at ungdom skal lykkes i livet, komme seg inn i jobb, få arbeidstrening, og at man kan være med på å bidra til det, så vil det gi en merverdi til den enkelte arbeidsplass. Og jeg tror også sånn rent holdningsmessig så vil dette gi en merverdi. Og, så jeg velger å heller fokusere på mulighetene, og så skal vi heller i fellesskap løse de små og store utfordringene som kommer. Men dette er håper å si, så viktig for oss å lykkes med, fordi menneskeskjebnene, altså de som ikke får muligheten til denne oppfølgingen, de vil altså fortsette i en utenforskap som får veldig negative konsekvenser både for den enkelte og for samfunnet. Så vi skal være med, og vi skal bidra til å gjøre dette på en veldig god måte. Det høres bra ut. Hans Christian Holte, dette stiller store utfordringer til å utnytte mulighetsrommet i NAV. NAV er jo både NAV kommune, NAV fylke, NAV stat. Det krever en enorm koordinering. Hvordan skal vi klare å holde fast på den enkelte i dette konglomeratet? Jo, altså jeg tror vi må være ganske konkrete. Altså jeg er helt enig. Vi må se på mulighetene. Det er viktig. Og så må vi se på hva er det som skal til da. Altså hvilken metodikk må vi ha for å lykkes med arbeidsinkludering på offentlige arbeidsplasser. Og da er det viktig at vi ser på de strukturelle begrensningene som ligger der, knyttet til utlysningsplikt, kvalifikasjonskrav, ikke sant? Det er en del av det vi må se på når vi ser på hvordan vi klarer å utnytte mulighetene best mulig her. Så jeg tror det er et etablert et samarbeid. Tor-Arne sier at det har vært en trang fødsel, men ikke sant? Vi er godt i gang, og jeg tror NAV er svært interessert i å jobbe med kommunene, KS, arbeidstakerorganisasjonene for å få til noe her. Så jeg har tro på at den dialogen videre skal føre fram til resultater. Hva er din oppfordring til kommunalsektor, Tor-Arne Gangsø? Det er jo rett og slett å ta denne utfordringen som handler om å prøve å finne liksom veien rundt alle de begrensningene som ligger der. For det er klart at som alle er klare over, så vi ønsker jo å ta vare på kvalifikasjonsprinsippet. Vi ønsker jo å ivareta utlysningsplikten. Vi ønsker jo å unngå fortrengningseffekter i kommunal sektor. Altså, og vi ønsker jo å gi alle som fra før av har rettigheter, fortsatt rettigheter. Men likevel må vi lete etter disse løsningene.
løsningene. Og det handler egentlig om å tørre å tenke litt nytt. Ikke minst så gir den muligheten av at myndighetene, altså gjennom NAV, enten man, man er sentralt eller lokalt, der NAV, kommune og de lokale partene kan snakke sammen, nettopp for å finne disse mulighetene. Det er jo der jeg tror løsningen ligger. Hvis vi bare er opptatt av å være opptatt av vårt eget, vår egen tilnærming til dette, så får vi det bare ikke til. Men i fellesskap så har jeg stor tro på at vi skal klare å få dette til. Og vi trenger det. Vi trenger arbeidskraft, og vi trenger også unngå at folk dette utenfor samfunnet vårt. Tusen takk skal dere ha. Nå skal vi få en innføring i hvordan kommunene kan melde seg på, og vi gjør et sceneskifte som vi har hatt før her i dag, så da kan dere overlate plassene deres til de som kommer bak her. Sånn gjør vi det i, fortsatt i post, vi er ikke post-korona, vi er midt i korona ennå faktisk. Men da går du nederst der, Kristina. Veldig bra. Fordi vi har altså lansert denne satsingen i dag i tre regioner, som jeg har sagt, Innlandet, Agder og Nordland. Og da vil vi gjerne vite nå, Marie Akselsen og Kristina, hva skjer og hvordan kan man melde seg på? Vær så god. Takk for det. Jeg skal, som jeg nevnte i mitt innlegg tidligere, så jobber vi da med utviklingsnettverk i KS, og dette er jo startskuddet for nettverksarbeidet som starter rett over sommeren. Og nå vil jeg overlate ordet til Kristina, som er min kollega i avdeling for kvalitetsutvikling, som skal fortelle mer detaljert om hvordan nettverksarbeidet er tenkt organisert, og hvordan man kan melde seg på. Dette er spennende informasjon. Så, Kristina, ja. dette blir bra. Vi gleder oss veldig. Det blir gøy, ja. Det blir meningsfullt, og så blir det spennende å komme i gang. Fordi en ting jeg heftet meg ved nå, det var at Hans Christian Holte sa at nå er det på tide å bli konkrete. Og det er jo det jeg jobber med hver dag. Det er jo å være konkret sammen med kommunene og få satt ting i søen. Og hva er det vi vil oppnå med det her arbeid? Jo, det er jo å etablere et prosjekt som får unge inn i jobb i kommunalsektoren. Det tror jeg vi alle sammen har skjønt. Men det som er ulempen med prosjekter, det er jo at de har en avslutningstidspunkt. Og det vi egentlig ønsker, det er jo at vi både etablerer et prosjekt, men vi også etablerer en varestruktur. Og så er det også litt det her med, hva er det egentlig for et prosjekt vi snakker om? Og der vil jeg si, at det er mange veier til Rom. Der er mange veier til det her mål. Og jeg tror ikke, jeg har vært med på et nettverk, hvor vi har satt et mål, og alle har, der er aldrig nogen to kommuner, som har kommet opp med samme løsning. Så vi vet, at der kommer mange ulike løsninger på, hvordan man vil løse det her oppdraget. Men jeg kan gi et eksempel, og der skal vi reise en liten tur til Agder, vi skal til Lyngdal kommune. Vi har brukt det her eksemplet før, men det er jo så eksemplificerende, så derfor så nevner jeg det igjen. Og det som de har gjort i Agder, det var når de slog kommunerne sammen, så etablerte de også et helsehus. Og der hadde de en række ungdommer, som var på socialstønad og derfor også skulle være i aktivitet. Og de brugte den perioden til at være i aktivitet til at introducere ungdommerne for alle de spændende områder, man kan jobbe med i kommunalsektor. For her er der mange, der er helse, omsorg, vagtmester, IKT, alt mulige forskellige spændende, man kan jobbe med i kommunalsektor. Og det de så sagde er, hvis du vil tage fagbrev hos os, så stiller vi, eller vi stiller en lærlingeplads til rådighed for der. Og det har ført til, at fire af de her 10 nu er ved at tage et fagbrev inden for helse og omsorg. En sektor, hvor vi har et stort behov. Så hvad er det helt konkret, vi skal, når vi skal i gang? Jo, altså vi skal jobbe med lidt forskellige ting, men vi samler kommunerne, og så lægger vi til rette for, at der kan nå målene, som vi har sat os. Og vi ved, hvad der virker, fordi det har vi erfaring med, og vi har også en forskningsrapport, som fortæller os, hvad vi skal gøre. Og igen, Hans Christian Holte sagde, at der er masser af metodikker, som findes allerede, og dem skal vi tage i brug. Alt det, og det samme nævnte Peter Bugge Richardsen, supported employment er noget, vi ved virker. Selvfølgelig skal vi bruge de ting, vi ved virker. Men noget af det første, vi vil gøre, det er at sikre os en god forankring i kommunen.
Og det går jo ut på, at man ser gjennom sin kommuneplan, samfunnsdel, sin arbeidsgiverpolitikk, hvor kan vi forankre det her arbeid. Vi ønsker også, at man tar en sak opp til kommunestyret, vi er i gang, vi gjør det her, og sikrer, at det er en god topplederforankring. Det kan også være i den øverste ledelse administrativt. En annen ting, som vi bidrar med, det er å gi innsikt. Jeg synes, vi har snakket mye om ungdommerne. Jeg har bare lyst til å starte et litt annet sted, og det er jo innsikt i oss selv som kommune, og hvor kommunen er på vei hen, og de utfordringer, som arbeidsgiveren står overfor i fremtiden. Fordi i Tolga kommune, der er de PT 1575 innbyggere, men om 10 år, så er de 100 færre, eller 50 færre, og om i 2050, der er de 110 færre. Så det går, hvis vi ser på SSB, så går det litt ned over i forhold til innbyggere. Og vi vet også, de innbyggere, som så er tilbake, de er eldre. Det vil si, vi har brukt for alle folk i spill. Det er også en vesentlig del av det her, at vi har behov for folk i kommunesektoren. Og der må vi ta i bruk de ressourcer, vi har. Den andre bit av det er jo, at vi skal vite, hvem der er unge hos oss. Og det er jo ikke gitt, at vi vet, hvem de her unge mennesker er, fordi den information er jo fordelt på mange aktører. Fylkeskommunen har en opfølgingstjeneste, de har karrierecentre, NAV har sine, og nogle gange er der overlap, andre gange ikke. Men vi tilvejebringer statistik, sådan at kommunerne kan se på sig selv. Og så har vi jo alle de her aktører inde i billedet, som kan give mye mere sådan kvalitativ information om, hvem de her ungdommer er. Sådan at vi ved, hvad er det for nogle grupper, vi i kommunen ønsker at satse på. Skal vi helt ned til 16-årsalderen? Skal vi fokusere på dem, der er på arbejds- og afklaringspenge? Eller hvor sætter vi ind? Er det flygtninger? Det er op til kommunen at definere sine projekter og finde sin vej. En tredje ting, jeg vil nævne, vi støtter og lægger til rette for, det er jo samhandling. Samhandling på rigtig mange niveauer. Og jeg tror jo, det er i mellemrummene og i samhandling, at vi finder løsningen. Det går både på kommunen som arbejdsplads, hvor ledere, NAV, tillidsvalgte skal samarbejde. Og også på lidt højere niveau, altså mellem NAV på fylkesniveau og fylkeskommunen, som er en helt central aktør, og kommunen. Og så er det jo også igen spændende, at vi har et netværk, som er i tre regioner, hvor vi kan samhandle på tværs. Og jeg tror, at NAV i de tre regioner, fylkeskommunen i de tre regioner, har masser at lære af hverandre. Og jeg tror, det bliver ekstremt gøy at komme i gang med det. Det er jo sådan, at når vi har fået indsigt og samhandlinger på plads, så skal kommunerne begynde at definere, hvilke områder vil vi satse på. Og en af de ting, vi ser i Lyngdal, som var en veldig god idé, og som andre kanskje kunne etterfølge, det var at definere det her med behov. Hvad er det for nogle behov, for, vi har i fremtiden? Og en af de ting, vi ved, det er jo, at det er vigtigt, at folk, der er faguddannede, jobber med de opgaver, som kræver fagkompetence. Men der er også nogle såkaldte generalistopgaver, som andre kanskje kunne gå ind og varetage. Og så blev det også nævnt tidligere af Peter Bugge Rikardsen fra Nordland, at arbejde jo både er et mål og et middel, så det, at unge mennesker kommer ind og prøver sig og løser nogle af de her generalistopgaver, såsom at hjælpe til på et sygehjem, følge de ældre til lægen, sørge for at tage arve på bordet osv. Vi kommer til at bruge lidt tid på at definere specialistopgaver og generalistopgaver, og se på, hvordan man kan benytte det handlingsrummet. Så er der også en del ting, vi ved virker. Vi har hørt fra forskningen nu, at noget af det, der er mest lovende, det er at bruge de metodikker, som findes fra eksisterende projekter, rekrutteringsmetodikker, det at være tæt på med mentorer osv. Og det er noget, vi vil se til. Det var lidt om nogle af de ting, vi bidrager med ind i satsingen, og der kan også se nu på den her figuren i de to boksene nede, hvad det er for nogle indholdsmæssige ting, vi vil komme ind på. Men jeg har bare lyst til at nævne, at vi er jo i en ny tid nu, og vi kan ikke gøre ligesom i gamle dage. Og gamle dage her, det er jo før 12. marts 2020. Vi har radikalt ændret den måde, vi jobber på, og det tager vi også med os ind i det her netværksarbejde. For tidligere var det jo slikt, at vi mødtes fire gange eller fem gange, lunch til lunch, fysiske møder. Men jeg tror, at corona har lært os, at det ikke nødvendigvis er den mest effektive og bedste måde at jobbe sammen på. Det åbner en dør af muligheder at kunne jobbe sammen digitalt, og det vil vi gøre.
Vi kommer til å ha, som dere ser aller øverst i denne figuren, fem ulike typer møteplasser. Nasjonale samlinger som fortrinnsvis blir digitale og korte. Regionale samlinger som blir fysiske fortrinnsvis. Og litt lengre i varighet, for der skal vi bygge relasjoner og finne på prosjektet. Webinarer som blir formidling av kunnskap og varer maks en time. Og prosjektledersamlinger for de som er ansvarlige i hver region eller i hver kommune, for der ønsker vi at man peker ut en prosjektleder. Og så ønsker vi også at man har en kommunesamling, hvor man samler alle ledere og NAV og tillitsvalgte til å drøfte hvor mulighetsrummet ligger. Kommunen som arbeidsgiver er helt vesentlig i denne innsatsen. Men det blir altså en mix av fysiske og digitale samlinger. Og det vi ser forrest er jo at det her er et toårigt prosjekt, hvor det første år blir brukt på å definere prosjektet og få det satt i søen, og vi kommer til å presse på hardt for at man får etablert noe. For målet er å nå målet. Og så bruker vi et år på å følge prosjektet. Det vil si justere, vi vet der kommer motstand, håndtere motstand, kom over det, se tilbake, glede oss over alt det vi overkom. Og så ønsker vi også at all den her erfaring der kommer fra de tre regioner, kan spredes til resten av kommunesektoren, at de kan bli inspirert av det fantastiske arbeidet som er ute i hele kommunesektoren. Så det jeg vil si, det er gå inn på www.ks.no/inijobb. Les mer om satsingen. Vi har også masse av gode eksempler på kommuner som gjør det bra. Meld dere på. Der er påmeldingsfrist 9. august. Og så vil jeg bare si at vi gleder oss helt vildt til å være sammen med dere. Vi vet at dere er flinke og vi har lyst til å bygge på det dere har allerede. Og vi får det gøy, og vi kommer til å skape resultater. Så takk for meg. Tusen takk, Christina Clausen. Og kontaktinformasjon til de som er involvert i Innijobb i KS finner du også på de nevnte sidene ks.no, så kan du bruke søkefeltet og skrive Innijobb, så kommer du raskt til de relevante sidene. Der finner du også rapporten i sin helhet som Rune Busch fra Proba fortalte om i dag, og også vil dette opptaket bli liggende ute i etterkant. Da takker vi alle som har sett på og ønsker lykke til med Innijobb.